Hei publikum, og ikke publikum, altså det er godt mulig at det er et par nye fjes innom for denne videoen her da, for det er sikkert en del folk som lurer på hva jeg kommer til å si nå utifra den spenstige og juicy titelen, sant? Og det er sikkert mange av dere som nå tenker, fy faen han, det er en jævla kuk, nå skal han dra av ljus og styr, vet du, på Truls og Nordic Screens drama og faenskap. Men da er det en forbannet retard, fordi at det er lenge siden det har skjedd, og jeg ventet til noe med å lage denne videoen her, fordi at jeg følte ikke at det var rett av meg da, rett og slett, og bidra til Truls-saken på noen måte, fordi at jeg hadde ikke noe ekstra informasjon som ikke var offentlig, og jeg hadde basically ingenting jeg kunne si da, sant, så hadde hjulpet til med samtalen. Og da er det bare teit av meg å lage en video, føler jeg, hvis jeg ikke har noe å bidra med. Men det som er grunnen til at jeg lager denne videoen her, er fordi at jeg føler at det er på tide at jeg forsvarer meg selv litt, fordi at det er fortsatt folk som driver oss. Det høres så teit ut. Det er fortsatt folk som skriver voff-voff-kommentarer og sånt, og kaller meg en jævla hund og greier, sant? Og alt sammen stammer jo naturligvis fra Taflinos video, der han sa at han basically hintet til at Truls kontrollerte meg, og at jeg ble tvunget til å gjøre alt som han sa, fordi at hvis ikke, så kommer jeg til å miste kontorplassen min på Nordic, og alt det styret der. Og altså, det er jo naturligvis ikke sånn, men det hadde jeg sagt uansett. Så jeg skal prøve også, å utbrette litt mer. Først og fremst må jeg gjøre en disclaimer, før vi kommer oss inn i greien her. Jeg kommer ikke til å snakke om Truls-saka i det hele tatt, for som jeg sa tidligere, jeg hadde ikke noen grunn til å snakke om Truls-saka tidligere, og jeg har heller ikke noe å bidra med til diskusjonen nå. Så, yeah. Det jeg derimot skal gjøre er, som jeg sa, jeg skal forsvare meg selv. Fordi at jeg er en tynnhuda jævel som griner seg til søvn hver natt på grunn av memes. Nei, men altså, fra spøk til alvor så er det liksom, de fleste har jo fått med seg hvordan ting egentlig er, sant? For jeg er jo med i Tappelinos i streaminggruppa og sånt, og det er jo ganske, men på en tappe jeg skrever et par ganger at jeg ikke har noe med det der å gjøre, liksom at de anklagelsene mot meg var feilaktig. Men altså, jeg forstår at ikke alle sammen er på den gruppa og ferdig med seg, og folk ser sikkert bare tappe sin video, og så tenker jeg, å fy faen, han er Henrik, en jævla kuk. Så det som skjedde var at jeg var på Nordic Screens i et halvt år. Jeg hadde kontorplass på Nordic Screens, og jeg delte kontoret med Truls, og så lagde videolag. Han var basically læremesteren min da, så han lærte meg basically alt jeg kan om redigering og sånt den dag i dag. Så jeg hadde jo langt ifra hvor her jeg er nå uten han, så han har jo gjort jævlig mye for meg først og fremst. Det går for Nordic også, jeg har gjort så mye bra for meg, og jeg er litt takknemlig for det, men ja, det at jeg livet Nordic skal komme litt tilbake til senere da. Det som skjedde denne gangen, da denne famous bitches Truls-videoen, det var da basically at det var en Truls torsdag, sant? Han hadde akkurat laget inn i hodet ditt. Han var veldig stolt av henne da. Og så lagde vi oss en Truls torsdag. Jeg satt og spilte Overwatch, eller noe sånt. Og så bare dro han meg bak for her, jo, nå skal vi lage Truls torsdag. Heiv meg rett inn i det. Og så begynner vi oss da, og så begynner vi oss å snakke om denne her, jævla musikkvideoen. Helvete. Og så han bare, så begynner han å snakke om, jeg husker ikke hvordan den jævla samtalen gikk, ass. Hadde jeg vært en god YouTuber, så hadde jeg tatt opp klippet nå, så jeg kunne sett det, men jeg bryr meg egentlig ikke så mye. Greia er at han sa basically at han begynte å mimre til, Nei, han sa at han hadde sagt til meg da, at Truls sa at han hadde sagt til meg, ok, den videoen her er bare på kødd, jeg skal prøve å gjøre den så cringe som mulig, for å få folk til å reagere på den. Det var det Truls sa, i Truls torsdagen, ok? Og jeg satt jo der og var litt sånn i sjokk, altså dere som ikke er vant til å være på kamera, dere kommer til å forstå det, men det er litt sånn en spesiell greie da, når du bare blir kastet ut i noe, fordi at du får liksom lyst til å spille med, på en måte, men samtidig så tenkte jeg ikke noe særlig over hvordan det kom til å se ut. Fordi at, altså herregud, det så ut som at jeg bare løy for ham for å beskytte ryktet, ass. Greia er at det var faktisk litt sannhet i det. Det var litt det som var. Det dere ser i den videoen fra Tappelino, var ikke skuespill av meg, det var min genuine reaksjon. Fordi at det jeg snakket om, var ikke inni hodet ditt. Jeg snakket om en helt annen video, fordi at når jeg satt der, så er det helt riktig at han snudde seg til meg og sa, ja, du, hva hvis vi hadde laget en skikkelig klein og jævlig video?
som bare hadde spredd seg som faen på internett. Dette var imens han jobbet med inn i hodet ditt, men det var ikke den jeg snakket om. Ok, det blir litt confusing, men når, hvis du ser det klippet igjen, jeg tenkte ikke på inn i hodet ditt når jeg svarte det jeg gjorde. Jeg husker at han sa, ah, oss burde lage en skikkelig klein og cringe video for å få den til å spre seg. Som oss faktisk gjorde. Men i klippen, i den trusselslagen, så ser det ut som at jeg sier at den inni hodet ditt var ment som en klein video. Noe som er helt retarda, fordi at alle skjønte jo at det var ment seriøst fra første gang, men altså, I don't fucking know, sånn er det. Men da tenker du sikkert, ok, men hvis det er sånn, Henrik, hvorfor har du ikke sagt noe, din jævla retard? Altså, jeg kunne jo lagd en video med en gang og sagt det, men altså, to be fair, jeg så aldri den trusselslagen før Tappelin sin video var ute. Så første gang jeg faktisk så den trusselslagen var etter all skaden hadde blitt gjort da, kan du si. Så det, var, det jeg gjorde var at jeg snakket med en Tappe. Jeg bare hittet han opp, og så hadde vi også en samtale om det. Og han skjønte jo med en gang hvordan, hvordan greien var, for han vet jo... Han vet jo hvordan Truls er å jobbe med da, ikke sant? Det kan bli litt sånn, det skal gå jævla fort, du får ikke jævlig mye tid til å tenke over ting og alt mulig sånt da. Så, det er noe sånn da. Og det er noe for så vidt grunn til at han Tappe ikke har hatt ned med i noen videoer etter det, fordi at han, altså, jeg har egentlig ikke gjort noe som burde gjøre meg fortjent til å være med i mer drama på den siden der. Egentlig. Men en ting som var litt interessant, som Tappe sa i den videoen, for så mange måneder siden. I den videoen er noe fjernet, tror jeg, men det finnes re-uploads. Men han sa at grunnen til at jeg hadde løge, og grunnen til at jeg da løg om den inn i hodet ditt, var fordi at Truls kontrollerte meg. Og jeg hadde ikke noe egen vilje, derfor så var han basically en puppet master da, for meg. Og sure, jeg vet det ser sånn ut. En jævla retard, jeg skulle kanskje bare laget en video med en gang og sagt at ok, det er ikke sånn, men altså, to be honest, så bryr jeg meg faen ikke. Og nå er jeg en fucking sykler på 1, 2, 3, fordi at jeg laget en video akkurat nå, der jeg prøver å forsvare meg selv. Fantastisk. Nei, men greia, det er ikke ondartig seg selv, jeg har ikke noe mot memes, jeg har ikke noe mot at folk mimer om at jeg er en jævla hund og faenskap. Det er bra at nå er mimen død. Truls-mimen er relativt død, alt det greien der, så nå kan jeg på en måte gå inn og bare, ok, så det her var faktisk det som skjedde liksom, bare sånn at folk forstår, jeg vil ikke at det skal være noen misforståelse der. Grunnen til at jeg var på Nordic i de månedene, jeg lærte jævlig mye, jeg lærte drit mye av han Truls, han er jo jævlig dyktig, du kan si hva faen du vil om han liksom, men han er en jævlig dyktig medieperson. Så jeg lærte jævlig mye i løpet av den tiden min der. Jeg løy aldri for å beskytte han, det er bare bullshit. Men altså, så endte jeg opp med å flytte ut av kontoret. Og det er litt sånn, da ble det litt sånn kaos da, for det var masse folk i Nordic som ble jævlig skeptisk på meg, fordi at jeg flyttet ut akkurat når den tappe greia skjedde. Det var jo hvert århundrets sammentreff egentlig, fordi at jeg fikk meg jo leilighet i februar. Så flyttet jeg ut av kontoret slutten av februar, tror jeg var 24. februar eller noe sånt, mellom 24. og 27. februar. Et eller annet, rundt der, et eller annet sånt. Jeg hadde tenkt å flytte ut lenge før den jævla Tappelino-greia skjedde. Men så skjedde den Tappelino-greia, og det kom jo ut i slutten av, hva var det, i slutten av februar da greien der skjedde? Om det ikke var tidlig i februar, jeg vet ikke faen hva tid det var det skjedde. Men, nei da, jeg hadde en e-bursdag da, 27. februar. Da hadde kompisene i byen, så hadde biler. Og så da passet det egentlig jævlig bra at jeg kunne kjøre tingene mine hjem. Så kjørte meg i sted, hentet skittet mitt. Fikk det hjem fort som faen. Og liksom, jeg snakket med han Truls om det. Det her har faktisk ikke noe med tappegreiene her. Det har ikke noe med drama å gjøre i det hele tatt. Jeg har bare lyst til å ha hjemkontor. Dette mener jeg på jeg snakket om i en video tidligere. Ja, jeg mener på jeg lagde en video der jeg sa det da. Og det er ærlig sak. Jeg føler at jeg jobber bedre og mer kreativt, og er mye mer komfortabel hvis jeg har PC-en min med meg. Og ikke bare har PC-en min på en arbeidsplass. Så hvis jeg vil spille en Game League eller Overwatch, så må jeg sitte på kontoret liksom. Det likte jeg ikke. Så det funket dårlig for meg. Nei, så det var bare århundret sammentreff da, at jeg endte opp med å flytte ut av kontoret. Og så ble jeg jo headhuntet, for så vidt. Inn i et annet nettverk, som jeg skal inn i nå snart. Jeg forlot Nordic for nesten 3 måneder siden. Oppsigelsestiden min er ferdig om et par veker nå.
Det kommer til å gå videre til et nytt nettverk, som jeg muligens kommer til å snakke om i en annen video. Men grunnen til at jeg liker Nordic, er for så vidt bare fordi at altså, jeg ble aldri invitert til Nordic Pro, for eksempel. Selv om jeg mener at jeg jobbet jævlig hardt og at jeg kind of fortjente det. Men altså, det er Nordic, det får være Nordics greie hvis jeg ikke vil ha meg i Pro. Det er fucking greit, men altså, jeg har lyst til å nå langt i den bransjen her. Jeg driver på med YouTube fordi jeg har lyst til å bli en bedre entertainer, jeg har lyst til å utvikle meg. Jeg følte at ting kind of bremset litt ned da, på noen plutselig med Nordic. Spesielt når det sa Truls-greien skjedde og ta faenskapet der, da var det liksom, ting stoppet på en måte opp. Jeg var enda ikke med i Pro, da hadde jeg vært i Nordic, satt på kontoret et halvt år liksom, og jeg kom ingen vei. Jeg trenger penger, jeg må få betalt husleia mi. Så grunnen til at jeg sluttet i Nordic, egentlig bare på grunn av penger egentlig, businessavgjørelse. Sånn er det, til syvende og sist så er YouTube fulltidsjobben min, og jeg er nødt til å gjøre det jeg kan for å klare å betale husleia. Og jeg satt meg ned, jeg så, ok, jeg tjener ikke nok peng i Nordic Screens. Jeg vet ikke om konkurrentene der er noe særlig bedre enn deg, men det ser ikke ut som jeg kommer til å bli med pro liksom. Skulle jeg blitt med pro så hadde jeg blitt invitert for lenge siden. Så jeg tenkte, fuck it, da bare må jeg prøve å se om grasset er grønnere på andre siden egentlig. Så sluttet i Nordic, var vel et par veker etter jeg flyttet til kontoret der, tror jeg. Så nå håper jeg på at neste nettverket kan fikse shit for meg da, basically. Jesus fucking Christ. Nei, men det var min utblåsning. Jeg håper det var litt sånn struktur. Altså, det var helt sikkert bare et kaos helvete, men målet med denne videoen her var egentlig bare at for å få folk til å skjønne at altså, det er memes liksom, det er fortsatt bare kødd. Det er helt greit å meme om det og kalle meg fucking hund og helvete. Men jeg vil bare folk faktisk skal forstå det, så folk ikke skriver det usarkastisk, for det er deg jeg er redd for. Det er den ene prosenten som er usikker. Jeg har aldri vært på YouTube for noe annet enn som lager bra content. Og det er liksom det alle avgjørelsene mine er godt mot da, å kunne være i et så kreativt og givende miljø som mulig for meg. Også naturligvis må jeg få betalt husleia. Jeg gir egentlig faen i hva jeg tjener så lenge husleia blir betalt. Det er egentlig den eneste bekymringen min. Nei, tusen av folk som er med inn her. Jeg håper dere er litt forståelsefull. Har du noen spørsmål, så gjerne still det i kommentarfeltet her, så får jeg svart på det og fått det her ut av verden. Jeg er ikke interessert til å lage noen flere videoer på det her. Jeg har ikke lyst til å få mer... Altså, det er ikke noe vits å vekke opp det greia her igjen, liksom. Fordi at det er såpass overdue. Så har du noen spørsmål, så kan jeg svare det i kommentarfeltet. Sorry for en litt sen forklaring. Men jeg følte bare ikke at det var nødvendig. Og jeg følte ikke at det var seriøst nok uansett. Jeg tror fortsatt ikke det er seriøst nok. Det er nok bare jeg som overtenker ting. De fleste har sikkert skjønt at det her bitch-greien bare er memes. Men som sagt, det er bedre å holde seg på den sikre siden. Faen heller. Ok, vi får snakke, altså. Ha det bra, folkens.